Dere er samlet, både her i rommet og foran skjermen, for å høre hvilke muligheter dere har til å ta utdanning i Schweiz. Og det som skal skje er at dere skal få vite hva dere må gjøre for å kunne ta utdanning i Schweiz, og hvordan dere finner fram til studiemulighetene der ute. Hvorfor Schweiz? Vi var jo inne på dette her allerede, men jeg kan gjenta noen av punktene. Bortsett fra vakker natur og gode skimuligheter og andre utenomfaglige ting, så er Schweiz også hjemland for noen av de beste universitetene, ikke bare i Europa, men i verden. Som et eksempel så har vi fra Times Higher Education Ranking, nå er vi opptatt i ANSA av at ranking ikke er alt, men det er en indikasjon på kvalitet, så finner vi ETH Zürich på 9. plass innenfor ingeniørkunst i hele verden, tett fulgt av EPFL i Lausanne på 14. plass. Til sammenligning har vi NTNU i Trondheim på 86. plass. Så har jeg nevnt det. Det er lave skolepenger i Schweiz. Typisk koster det 2000 sveitsiske franc for de fleste offentlig finansierte institusjoner. Det ligger da på rundt 16 860 kroner i året. Jeg kan nevne at for dem som får studiene finansiert av Lånekassen, så vil Lånekassen dekke halvparten av det beløpet i form av rent stipend i tillegg. Så merkostnaden i skolepenger er neglisjerbar. Å studere i Schweiz er også en god måte å skille seg ut på. Siden de forrige tallene fra 2015 som vi fikk, så har vi også fått tall fra Lånekassen. I forrige periode var det 50 norske studenter som tok hele graden sin i Schweiz, og 60 som tok utveksling. Det var i samme periode flere som tok utveksling til Kina. Slik skal det ikke trenge å være, men heldigvis vet alle som ser på sendingen nå at det er mange gode grunner til å velge Schweiz. Da blir spørsmålet, hvor kan man finne universiteter hvis man ikke allerede har sett seg ut noe? ansa.no/sveits prøver vi å sørge for at det skal være et godt startsted. Vi lenker til søkemotorene som driftes og drives av Swiss Universities, som er organisasjonen for sveitsiske universiteter, og er så nøytral og dekkende som overhovedet mulig. Så kommer vi til den biten med studier i Schweiz som kanskje er noe av grunnen til at ikke så mange nordmenn har funnet veien enda. Studiespråk. Det klare flertallet av bachelorprogrammer i Schweiz undervises på de føderale språkene. Da i hovedsak på tysk, fransk eller italiensk. Det finnes enkelte unntak. Det sitter representanter for et veldig hederlig unntak på St. Gallen her i salen på bachelornivå, men ellers er det få unntak, spesielt på tekniske fag. Utvalget innen engelskspråklige programmer på mastergradsnivå er derimot veldig stort og variert. Men det er gode nyheter for oss som bor i Norge og har tilgang på lånekassestøtte. Er du ikke flytende i tysk eller fransk helt enda? Det gjør ingenting. Lånekassen støtter språkopplæring i tysk, fransk eller italiensk i opptil ett år for deg som planlegger å ta en høyere utdanning i utlandet. Det er noen helt basale krav til språkopplæringen man da skal gå gjennom. Den skal være av et visst omfang, 15 undervisningstimer i uken. Og den skal foregå på et godkjent språkskole eller universitet. Men ellers er det full støtte til skolepenger og opphold i et helt år for dem som planlegger å ta en grad i utlandet i etterkant. Så går vi over på det litt mer praktisk kjedelige. Hva trenger du for å søke på bachelorgradsnivå? Generelt sett anbefaler vi ANSA alltid at man består videregående skole. Det er også et grunnkrav for å studere i Schweiz. Man skal ha et vitnemål. Det bør oversettes til engelsk av en autorisert translatør. Til en del universiteter og studier så påløper det også fagkrav. Det er typisk at man skal ha et godt grunnlag i matematikk eller fysikk eller andre naturfag dersom man skal ta en teknisk utdanning. Akkurat som i Norge. Hvis man skal studere på tysk, fransk eller engelsk, er man også avhengig av å dokumentere at man har kunnskap i disse språkene. Det gjør man typisk gjennom en test. De eventuelle unntakene som finnes, kan man alltid finne på de enkelte universitetenes nettsider. Har man for eksempel tysk som morsmål, gjennomført videregående i Tyskland eller et annet tyskspråklig land, og så videre, finnes det unntak. I tillegg til dette, så vil de fleste sveitsiske universiteter kreve av deg som norsk søker at du kan dokumentere at du har kommet inn på tilsvarende universitetsstudie i Norge. Vil du til ETH i Zürich,
så vil det for eksempel typisk være et krav at du kan dokumentere at du har kommet inn på NTNU. Det er en egen frist for å ettersende dokumentasjon på det, slik at du rekker å få med deg søknaden. Eventuelt er det også opptaksprøver til høyere utdanning i Schweiz. Den generelle opptaksprøven som godtas av svært mange høyere institusjoner er EQUS. En del institusjoner, blant annet ETH i Zürich, EPFL i Lausanne og St. Gallen, har sine egne opptaksprøver som arrangeres lokalt. Det gjør at du har en mulighet uansett om du har kommet inn på universitetsstudier i Norge eller ikke, eventuelt i tillegg. Det var bachelorprogrammene. Mastergradsprogrammer. Man trenger fortsatt vitnemål. Krav er ikke falt bort. Man trenger en relevant bachelorgrad, oversatt til riktig språk dersom man ikke har fått dokumentasjonen på engelsk, tysk eller fransk. Typisk CV og en språktest, alt etter hvilket språk studiene skal foregå på. Informasjon om gjennomføring av språktester kan dere for øvrig også finne på ansa.no/språktest. Man bør også fylle ut søknadsskjema eller skrive et brev dersom det kreves. Til noen studier kan det kreves anbefalingsbrev. Det er en siste mulighet til å ta utdanning i Schweiz, som vi også ønsker at flere skal benytte seg av. Det er muligheten til å utveksle fra et norsk eller utenlandsk lærested. For å ta utdanning i Schweiz via utveksling, så er det et hovedkrav. Du må ha opptak på et norsk eller utenlandsk lærested med utvekslingsavtaler til Schweiz. Så enkelt kan det også gjøres. Studieveileder eller internasjonalt senter på lærestedet du studerer på har mer informasjon. Vil da også nevne at det er fullt mulig, selv om man studerer i Schweiz med støtte fra Lånekassen, å utveksle fra sitt sveitsiske universitet til et annet land i løpet av studietiden, slik at man kan få to utland for prisen ett. Når skal du søke? Til bachelorstudier generelt er fristen 30. april. Man vil i de aller fleste tilfeller ikke ha fått vitnemål eller en del annen dokumentasjon til det tidspunktet. Det er mulig å ettersende. Enkelte programmer kan ha tidligere frister. Mastergradsprogrammer kan også ofte ha tidligere frister til informasjon. Hvordan søker man? I Norge har vi samordnet opptak. Man er ikke så heldig stilt i Schweiz, men man har muligheten til å søke direkte til hvert enkelt universitet. Skal du ta en opptaksprøve, så vil den arrangeres i Schweiz. Ikke noe om eller men. Sist, hvis du tar steget og er så heldig å komme inn på institusjonen du har drømt om i Schweiz, så er det eneste du trenger å gjøre å svare ja på tilbudet. Vær så snill. Du kan også vurdere å melde deg inn i ANSA dersom du ønsker det. Hvis du lurer på noe rundt studentlivet i Schweiz, så er du hjertelig velkommen til å ta kontakt med ANSA i Schweiz på Facebook. facebook.com/ansasveits, som er driftet av studentene som er i Norge, som er i Schweiz, fra Norge og studerer akkurat nå. Bildet i bakgrunnen med den flotte utsikten er fra vinterlekene som ANSA Schweiz arrangerte tidligere i år, som er en del av tilbudet for dem som velger å ta turen til Schweiz. Da skal jeg ha tusen takk for meg. Det er hjertelig velkommen til å fortsette å stille spørsmål på Facebook eller YouTube underveis, og så skal jeg bare få ønske velkommen til alumniforeningen til ETH Zürich, som skal ta oss gjennom tilbudet der. Ja, et blikk på ETH, som da ble grunnlagt i 1855, så det er en gammel ærverdig skole. På bildet ser dere hovedbygningen, som ligger i sentrum av Zürich. Det som er fascinerende er at den ser jo da ut som i gamle dager, men hvis du går inn, så er alt modernisert og fantastiske saler for forelesninger og deltatt. Altså, infrastrukturen inne er perfekt. Og som det ble sagt her, så er ETH ranket som en av de beste i verden på teknologi. Det er forskjellige rankinger som kommer opp her. Den Times Higher Education som ble nevnt, der ranker ETH som nummer 10 i verden. 9. Eller 9 ble det sagt. Ja, det står 10 der. Står 10 der, ja. Litt avhengig av hvilket fag man tar med, kanskje. Vi sier 9. Ja. Og det er jo en del kjente som har gått her. Den aller mest kjente for de fleste er kanskje Albert Einstein. Som jo da
Så vi pleier alltid å si at Albert og vi studerte i Zürich. Ja. Og så det en rekke andre Nobelpriser som vist her i, på foilen, pluss mannen som bygde Brooklyn Bridge. Ja, ja. Kjent mann. Ja. Det to hovedbygninger. Den ene så vi på det første bildet. Den ligger i sentrum. I tillegg så ligger det et stort kompleks på Hengerberg, som på en høyde utenfor, litt opp i høyden utenfor sentrum. Og som man ser på det venstre bildet, så kan man derfra se ned på Zürichsjøen, som da en stor sjø som Zürich ligger inntil. Det heter Science City der oppe. Fantastisk sted. Verdt et besøk. Noen tall. Det da nærmere 20 000 studenter i Zürich. Til sammenligning det... NTNU har vel en 40 000? Ja. Stemmer det? Cirka en tredjedel utenlandske. Totalt regnet. Og på doktorgradsnivå så vel to tredjedeler utenlandske. Og dette interessant å se da, at fra bachelor til doktoranter så øker da utenlandsprosenten dramatisk, altså fra en tredjedel eller under til to tredjedel, og av professorene så to tredjedel kommet fra utlandet. Når jeg studerte så ble det en kjempe... Når utlandstallet gikk over 19%, så begynte de å lure på om det var plass til flere utlandske studenter. Nå det da en tredjedel. Det veldig internasjonalt, og ETH arrangeres som en i verden av universitetene hva gjelder internasjonalisering og kontakter ut i verden på alle universitetene. Nummer en i verden. Ja. Høyt nivå på utdanning, en rekke programmer, 23 bachelor og 44 masterprogrammer. Og det kompakt, står det, altså ja, på få semester, relativt sammensatt. Her ser man en oversikt over de forskjellige programmene, og som det ble sagt her, så bachelorprogrammene, man ser det som grønt går på tysk, og det som blått går på engelsk. Så man ser at i stor grad så bachelorprogrammene på tysk og masterprogrammene på engelsk. Så her da de forskjellige arkitektur, engineering. Når det gjelder språket, bare si det at det jo, hvis du skal studere science eller vitenskap, så jo ikke akkurat språket så viktig som om du skal gå i Sjangalen eller på mer økonomiske studier. Altså relativitetsteorien den samme på tysk som på engelsk, for eksempel. Så det har vært omgjørelse. Så vi kom ned og hadde ikke så mye tysk, men det var ikke noe vanskelig å begynne å studere matematikk, fysikk, kjemi og disse tingene. Så man skal ikke være, når det gjelder, kan du si, science, så det ikke noe problem å begynne litt på tysk. Og så hvis du skal ha en venninne der nede, eller en venn da, så må du lære språket, ikke sant? Sånn det. Ja. Det var listen over programmene. Litt om... bachelorstudenter, det da nærmere 10 000 av de som bachelorstudenter. Det en tredjedel kvinner, faktisk. Interessant nok det akkurat det samme kvinneandelen på master- og doktorgradsnivå. Der det er færre mastergrader, naturlig nok, enn bachelor. Og her ser man at hovedspråket engelsk. På doktorgradsnivå, igjen samme kvinneandel. Internasjonal andel høyere, som vi så. Og så har de en rekke sånne etterutdanningsprogrammer. Høyt nivå på forskning. Det som sagt en rekke kjente personer som kommer derfra. De har også tett samarbeid med blant annet IBM, som jo har både Nobelprisvinnere og Kavli-prisvinnere. Kjente størrelser. Så det høyt nivå på forskningsinfrastruktur. Hovedområder som de selv trekker fram medisin, data, bærekraft og hva blir det på norsk? Manufacturing technologies? Produksjonsteknologi. Ja. Interessant det jo da at dette en teknisk høyskole. Medisin står øverst. Det ikke, og det helt opplagt en trend der nede nå, hvor man prøver å bringe medisin på en plattform med da kontakter ut til alle andre
områder, nanoscience, biologi, kjemi, altså fysikk, på en helt annen måte. Så medisin, det var liksom ingeniørstudie, ikke sant? Så det interessant å merke seg. Og det at det internasjonalt har vi allerede vært innom, og masse samarbeid med store med områder andre steder i verden, som vi ser på det bildet her. Dette er kanskje ikke så direkte relevant, det hopper vi litt over. Og så er det jo, som vi sa, nært samarbeid med næringsliv og mye altså næringslivsforskning og spin-off. Startups ut av forskning. Det er det som vis på denne foilen her da. Dette er også kanskje litt mer relevant for de som bor i Schweiz. Så er de opptatt av dialog med samfunnet gjennom forskjellige aktiviteter. Og det er samarbeid med de andre, altså EPFL ble nevnt, det er den tekniske høyskolen i Lausanne, som da er en søsterorganisasjon eller søsteruniversitet. Her ser man organisasjoner, ser man de forskjellige retningene eller studiefakultetene. Altså denne presentasjonen går vi fort igjennom, den er tilgjengelig for folk, så vi hadde ikke tenkt å bruke hele tiden, men den gir dere flere av dette her. Ja. Den hopper vi kanskje også over. Så her kan man jo... Den er jo interessant, altså det er ca. 15 milliarder kroner som fylles inn hvert år på ETH på 20 000 studenter. Og ca. 70% er da finansiert av staten, resten henter de, får de inn andre kanaler. Jeg tror NTNU, der er det omtrent halvparten, og dobbelt så mange studenter. Så det sier også litt. Og der kommer du inn på det som er visjonen til ETH Zürich. Det er at man skal gi den beste infrastruktur for forskning, altså utstyr og den beste infrastruktur i verden for forskning. For da trekker vi til oss de beste folkene i verden, og når vi trekker til oss de beste folkene, så blir det en sånn tsunami av kan det si, da, gode ting som kommer ut av dette, og masse folk rundt som får glede av dette her. Så det er litt av bakgrunnen. Noe som Norge kunne tenkt på. Vi har jo noen penger i banken. Mm. Ok. Hei alle sammen. Da har vi to stykker fra St. Gallen. En fra forrige årtusen, og det er meg, og en fra dette årtusen, og det er Peder. Sånn ser en avgangskar fra St. Gallen ut når han er på vei oppover i systemet. Og sånn ser det ut når du har kommet på toppen, og ikke trenger å tekkes noen. Ja, og jobber fremdeles for lønnen min. Ja, det er bra. Ok, vi skal si litt om økonomistudiet i St. Gallen. Det stusser kanskje på overskriften, HSG, som er forkortelsen, Europas Harvard Business School. Det står i hermetegn, og det er et sitat fra en gjesteprofessor fra Harvard som kom til St. Gallen. Og grunnen til at han sa det, det er derfor jeg har tatt det med, er at det er veldig mange likhetstrekk. En av likhetstrekkene er den veldig tette koblingen mellom universitetet og næringslivet. Altså de aller fleste i akademisk stab har en eller annen direkte tilknytning til næringslivet, og instituttene på universitetet er 25% cirka finansiert med egeninntekter gjennom konsulentoppdrag og gjennom andre former for samarbeid med næringslivet. Det betyr at utdanningen i St. Gallen er en veldig, på den ene siden så holder den absolutt toppnivå i Europa akademisk, men det er samtidig en veldig praksisrettet studium. Det betyr at du er ganske brukende når du kommer ut fra St. Gallen. En annen ting som er en parallell til Harvard er en intens bruk av case studies. Altså det er veldig mye praktisk arbeid under studiet med oppgaver fra næringslivet, fra sveitsisk næringsliv, og det gjelder både fra industrien, som er veldig omfattende i Sveits, og mangesidig, men selvfølgelig også fremfor alt fra finanssektoren, som alle vet er stor. Det står her to hovedoverskrifter.
globalt og lokalt. Og det veldig typisk for St. Gallen at de ønsker å opprettholde denne tette kontakten med lokalmiljøet og landet, men samtidig være globalt innrettet. Og når det gjelder det globale, så det altså et internasjonalt nettverk av samarbeidende universiteter i og utenfor SEMS, som en samarbeidsorganisasjon. Og til det globale hører også at universitetet rekrutterer studenter fra absolutt hele verden. Selvfølgelig med et visst tyngdepunkt i Europa og Mellom-Europa. Veldig tungt innslag fra Tyskland, og det har jeg lyst til å dvele litt med. Fordi det ingen tvil om at Angela Merkel og Tyskland den drivende kraften i Europa i dag. Og det heller ikke noe tvil om at norsk nærings- og samfunnsliv totalt avhengig av Europa. Og Tyskland en stor handelspartner. Det derfor litt underlig at norske økonomistudenter ser andre veier enn til Europa. Altså det rett og slett nesten ikke til å begripe. Og hvis man drar til St. Gallen, og vi må kunne si det bedre uten å være alt for blærete. Hvis du drar til St. Gallen, så møter du kremen av tysk ungdom. Altså tyske industrielle sender sine barn til St. Gallen hvis de skal studere økonomi. Så du vil få et vanvittig kontaktnett i Tyskland og i Europa hvis du går i St. Gallen. I tillegg til det så har det vært gjort ganske mye innsats. Altså fra gammelt da så det veldig tett kontakt mellom St. Gallen og Latinamerika, basert på selvfølgelig sveitsisk næringsliv med Nestlé og kaffe og alt det som har hatt kontakt med Latinamerika. Men også nå etter hvert mot Fjernøsten, og det kan kanskje du si litt mer om, som har opplevd det, med alle ASEAN-landene som viktige kilder til studenter i St. Gallen. Universitetet har internship globalt, altså arrangerer, legger opp til det for deg som student, og utveksling da, som sagt, med andre universiteter over hele verden. Alle, det var sagt tidligere, alle, både på bachelor- og på masternivå, og selvfølgelig på doktor, så undervises det på engelsk nå tvers igjennom stort sett. Stort sett. Har du noe tilføye på det? Nei, altså, det er helt korrekt. Altså, bachelorprogrammet i det som vi kaller for BVL, bedriftsvitenskapslære, som egentlig er vanlig business administration, har blitt også et engelskprogram. Sånn som det er sagt tidligere også, så har det vært tradisjonelt slik at du må ta den der solasongsprifungen, altså eget opptak på skolen selv. Det har også blitt delvis regulert med at om du ikke har mulighet til det, så kan du også ta GMAT. Hvis du har spørsmål til det, så kan dere gjerne stille dem videre. Ja. Og videre også når det gjelder, altså selvfølgelig selv om at programmene på engelsk, så oppfordres det selvfølgelig til at når du i Schweiz, så lærer det språket, i hvert fall høytysk. Mm. Og du vil sikkert se fremdeles at noen av professorene på universitetet fremdeles gir ut sine bøker og skript på tysk, selv om det foregår språklig i engelsk. Men det ikke noe problem. Bra. Hvis vi går litt på det lokale. St. Gallen et campusuniversitet. Og det tror jeg det viktig. For de av dere som ikke har noen assosiasjoner med hva det så betyr det at det et veldig kompakt universitet. Det på ett sted. Og byen har jo da ca. 100 000 innbyggere i underkant, sånn at lokalsamfunnet og universitetet veldig tett integrert. I dag det ca. 8 000 studenter på Universitetet St. Gallen. Da jeg gikk der på 1970-tallet, 60-70-tallet, så var vi 1200 studenter. Så det har vært en vanvittig vekst. Men det altså ikke et svært universitet. Og det betyr at du får god kontakt med dine studiekolleger på samme studienivå, og du får kjempegod kontakt med akademisk stab, professorer og assistenter. Altså du kjenner at opplegget veldig tight, og du blir veldig tatt godt vare på, og du blir ført igjennom hele studiet. Ellers så kanskje til de lokale goodiesene, så det jo det at du nær til alle storbyene i Mellom-Europa. Altså typisk en 2-3 timer til Milano, München, Strasbourg, store byer i Tyskland. Det kort vei over Alpene og ned til Rivieraen, fjellene rundt, altså det fabelaktig.
det ligger jo rett I hjørnet mellom Tyskland, Schweiz og Østerrike, og like ved universitetet, et spyttlengde fra universitetet, så kan du stå og se tre land over Bodensjøen. Det så vakkert at du kan grine. Og på Bodensjøen, den stor, altså det et innlandshav, og der kan du seile. Det jeg gjort. Så det også flott for de som interessert I sjøliv. Det veldig fine jobbmuligheter I Zürich, altså sånn innimellom I studiet, og det mange som jobber litt sånn parallelt med studiet. Og Zürichs finans- og næringsliv selvfølgelig veldig attraktivt og rikt. Fritidsmuligheter bør ikke si noe om, det skjønner alle, at det altså du interessert I å gå på ski, så det bare å forsyne seg. Det veldig aktivt sportsmiljø på universitetet, det fantastiske treningsmuligheter, store anlegg, og det legges mye vekt på det. Og det tilbud, altså sportstilbud I alle retninger. Egen ishockeyklubb, hvis noen interessert I det. Det 130 aktive klubber blant studentene på universitetet, og det altså et eget symfoniorkester, bare for å nevne noe, hvis noen musikalske. Det altså et veldig rikt studieliv. Når det gjelder selve bygget, som dere ser litt grann her, så det et uttrykk for det som heter brutal arkitektur. Bygget ble ferdig I 1963, tror jeg det var, og det ble fredet samme dag som bygget var ferdig. Det bygget I seg selv et arkitektonisk mesterverk, og det peker seg spesielt ut med integreringen mellom arkitektur og kunst. Det altså originalkunst, altså som et eksempel, I hovedhallen så det keramiske fliser rundt det hele, og de malt av Miró selv. Så det liksom ikke spart på noen ting, og kunsten integrert I bygget. Så hvis jeg får lov å være litt personlig, for meg så var det en dannelsesreise å studere I St. Gallen, og det var en nytelse å gå I de omgivelsene og få disse vakre inntrykkene inn I huet. Jeg glemmer aldri. Ok, det noe mer til det lokale som du har lyst til å hive inn? Nei, ikke akkurat nå. Vi kan ta det etter. Fint, ja. Vi kjører. Her et litt overblikk over byen, og som dere ser her I senteret så ligger katedralen og klosteret. St. Gallen en gammel klosterby som ble grunnlagt av munken Gallus, og Altstadt I St. Gallen veldig vakker, og den har blant annet et av verdens flotteste gamle biblioteker som ligger midt I byen. Og fra universitetet som ligger oppe Rosenberghøyden, som fasjonabelt, så det 10 minutter å gå ned, så du I sentrum. Så alt veldig tight. Når det gjelder selve studiet, 5 skoler og 13 masterprogrammer. La oss se på skolene. Det School of Management, School of Finance, Economics and Political Science, School of Humanities and Social Sciences, og så det en Law School, altså du blir utdannet jurist I St. Gallen. Og så det en Executive School for de som kommer inn fra næringslivet eller fra forvaltningen og tar etterutdanning. Og den Management, Technology and Law. Det altså, dette en matrise med 5 skoler, og gjennomgående de 5 skolene så går bachelor- og masterprogrammene. Og det en av særegenhetene ved St. Gallen, det de kaller for den integrerte studiemodellen, hvor du altså, hvis du velger et masterprogram, Strategy and International Management, som Peder har tatt, som han skal si noe om et øyeblikk, eller Banking Finance, Accounting and Finance, eller Business Innovation, så vil du trekke på lærekrefter og programmer fra alle de forskjellige skolene som paketert inn I et masterprogram. Og utover det så kan du også velge tilleggsfag I alle retninger på universitetet og utenfor universitetet I Schweiz og utenfor Schweiz. Til masterprogrammene, Peder skal snart slippe til på SIM, men så det kanskje greit å si at når det gjelder strategy, altså SIM, Banking and Finance, og ja, I hvert fall de to, krever GMAT. Gjør du ikke det? Ja, Banking and Finance, da kan du ta GRE også, om du har lyst til det. Ok. Men Accounting and Finance, altså MAC, den krever ikke GMAT.
den krever bare vanlig norsk bachelor-eksamen, og nå selvfølgelig noen tilleggsgreier, men GMAT er, for de av dere som kjenner til det, så er det en ganske heftig greie. Det tar, hva lang tid tar det? 2-3 måneder? Å ta GMAT-en? Ja. Nei, altså GMAT-en i seg selv er jo en prøve som foregår på om lag 3 timer. Men, jo, men forberedelsene, det er ikke sånn at du må kunne noe spesielt mer matematikk eller høyere grad av tekniske ting, men det er måten du skal håndtere spørsmålene på. Husk på at du har ett minutt på det, på hvert spørsmål, og det blir vanskeligere og vanskeligere for hver gang du svarer riktig på det spørsmålet. Og for å kunne komme inn i sånn på disse mastergradene, så må du stille blant, ja, jeg vil si mellom 5-7 beste i hele verden på den testen. Og det var sikkert ingen som ble skremt da. Det er fint, for det er sharperne vi skal ha. Uffa ja. Meg. Er sånn her, så jeg vet ikke. Ok. Altså 5 skoler, 13 masterprogrammer, interdisciplinært, men samtidig helhetlig paketert. Om pedagogikken. Dere blir hjulpet veldig godt igjennom, for det blir gnidd inn. Et temaområde for eksempel starter med forelesninger i storformat. Så i neste omgang så blir de samme temaene røbbet inn i grupper av 30-40 som jobber med de samme temaene, gjerne basert på papers som hver enkelt har skrevet i forkant eller etterkant. Og da får du anledning til å diskutere, reflektere sammen med andre på kullet. Og det er en veldig god innlæringsform som gjør at du ikke blir overlatt til deg selv, men du får en masse sidestøtte gjennom disse gruppene. Og med tilgang til assistenter og professorer, så ja, da, hvis du ikke klarer det da, så er det nesten ikke, da, det er opp til deg selv altså. Du får all mulig støtte. Valgfrihet. Det er veldig strukturert. Schweiz er et ordentlig land. Så det er struktur og systematikk i alt. Men på toppen av den strukturen så er det en enormt stor fleksibilitet. Og du kan velge ganske morsomme valgfag, som for eksempel kunst og historie. Ingenting som hindrer deg i det. Så du kan bygge det inn i programmet ditt. Så det er et spennende studium å bygge opp. Og du kan også velge kurs, som jeg sa, i andre byer i Schweiz eller i andre land. Nå skal ikke jeg skryte med, men jeg kan la Kofi Annan skryte, som sier noe om vakkert om St. Gallen. Det er universitetet har et godt rykte i hele verden, og spesielt så må vi fremheve SIM-studiet, og der kommer Peder inn. Yes, jeg vet ikke helt hva jeg skal si, så jeg skyter ut for ofte, så hvis det noen som har noen spørsmål imellom, rekke opp hånda, og så kan dere stoppe med, og så hiver denne lille gøyale tingen til dere. Peder Hylius, mitt navn, ble ferdig på Strategy and International Management i 2010, før jeg flyttet til Zürich og bodde der, og vært veldig aktiv i Nordiska også, som sagt, tidligere ANSA medlem, og så økonomiansvarlig da jeg var student der. Veldig gøy å være en del av det. Vinterleken framfor alt gjør det. SIM-programmet er flaggskip-programmet, kaller de det, innenfor BVLs Business Administration-området for masterprogram. Har dere hørt om det før? Jeg ser ingen i kamera, men dere? Hvis dere... Nei. Det er for 7. gang i år kåret som nummer 1 på Financial Times-rankingen. Og det betyr veldig mye for oss studentene som gikk der. Vi begynte veldig mye å jobbe systematisk sammen med ledelsen for sin programmet for å få det løftet opp ved at du hadde en veldig brei kurikulum i forhold til alle de forskjellige skolene du jobber på, at du er innom law, vi hadde en Karl Baudenbacher selv komme der og gi oss undervisning i internasjonal law, altså fra, og Karl Baudenbacher, hvis dere ikke vet hvem det er, så var han høyestedommer for EFTA, og er den som har vært med å bygge EU som det er i dag. Og sammen med veldig mange andre interdisciplinære områder. Vi har også vært med på kurs som var tverrfaglig sammen med
ETH i Zürich in entrepreneurship, der vi stilte sammen med studenter på ETH som hadde faktisk bygd et produkt, så skulle vi lage et business case sammen med dem for hvordan det faktisk skulle selges. Og det ble til noe som faktisk ble en reell forretning, for at du så en reell verdi I det, og som ble snakket om også at det ble til en spin-off til slutt fra ETH sin side. Det et veldig lite program. Vi stiller mellom, altså egentlig 40-60 studenter per kull. Mitt kull var 45, og veldig interdisciplinært og ufattelig diversifisert I forhold til nasjonene. De veldig picky I forhold til at de vil ha studenter fra hele verden. For til syvende så handler det om at du skal finne svaret på en oppgave. Det skal du selvfølgelig gjøre til enhver tid når vi har case studies og gruppeoppgave. Men utfordringen det å bli en morgendagens leder og vite hvordan I himmelen du skal kunne klare å løse en oppgave når du har folk fra hele verden som tenker og gjør ting på meget forskjellige områder. Det gjør deg rustet på som en person på en helt annen måte til å håndtere problemer I dag, og de problemene kommer fortere og forandrer seg veldig mye frekvent enn det de gjør tidligere, takket være selvfølgelig teknologisk utvikling også. Og det noe som verdsettet ved det å ha studert ved St. Gallen, og spesielt når jeg valgte også å gå videre og ta SIM-programmet som sådan. Financial Times Ranking har hjulpet oss veldig godt I forhold til at det, I Schweiz så åpner jo en grad fra HSG-dørene hos de fleste du søker jobb på, at du får en sjanse til å komme inn der og I det minste stille fram, og så stiller du likt som alle andre I forhold til det å få en jobb etterpå, men det også så setter det mer I søkelys på et internasjonalt plan. I mellomtiden når vi studerte, så måtte du ut og også ta et internasjonalt internship, som betyr at du ikke har lov til å ta det I hjembyen eller hjemlandet du kommer fra, du har ikke lov til å ta det I landet du studerer I Schweiz, selv om du norsk. Så jeg var over I Beijing og jobbet I 6 måneder der. Og det var ufattelig lærerikt, ikke sant? Som du snakket om tidligere, at det fokus som går over på ASEAN-nivå. Det et veldig morsomt program, det veldig, veldig flytende, og det forandrer seg veldig agilt I forhold til hvordan vi angriper problemer der, men bygger på en ufattelig sterk struktur også. For å komme inn der, så ja, blir det nevnt GMAT. Du skal ha minst 680 i punkter for å komme inn der, men det ikke det eneste de ser på. Det som viktig hva du som student bringer som en helhetlig pakke. Du skal ha selvfølgelig vitnemål og en bachelorgrad som relevant og så videre. Du skal ha GMAT-en som en sånn offisiell sak. Men så ser de på, ok, hva du har gjort tidligere I forhold til internship? Hva du har gjort I forhold til det vi kaller på engelsk extracurricular activities, altså ekstra aktiviteter ved siden av studiene, som gjør at du en person som på en måte viser et engasjement og en motivasjon og interesse utenfor det du faktisk skal gjøre. For det ikke sånn at verden sånn lenger. Verden sånn I forhold til hvordan du skal håndtere ting som en forretningsperson. Og det derfor de ser på en helhetlig pakke. Hvert år, når studentene har søkt inn tidsfristen, så sitter man rundt et helhetlig bord og drøfter hver kandidat meget nøye. Og så ser de på de indre og ytre kvalitetene som den studenten har å bringe på bordet, som gjør at de kan øke den der pakken, og ikke liksom sånn øke liksom en del av kaken, men faktisk gjøre den kaken større. Hvis dere forstår den metaforen. Og som det står der under her, mange av studentene på SIM-programmet får allerede en jobb før de slutter. Det også takket være det formidable nettverket som HSG eller Universitetet St. Gallen har I utgangspunktet, og også det som skjer på alumninivå I et veldig tidlig stadium når du student. For altså, første sekund du kommer inn der, så blir du følt med mentorer innenfor og utenfor programmene dine, for å kunne liksom forme deg I forhold til hva du har lyst til å gjøre I livet ditt. Det skal basere seg på dine interesser, og de hjelper deg veldig godt på vei. Og så har du selvfølgelig da veldig mange kjente familier som har gått og så går I St. Gallen, ikke bare fra Tyskland, men også fra veldig, veldig mange land, egentlig flest land I hele verden, som du trekker tråder fra og som hjelper til, for at det et veldig aktivt miljø I forhold til eldre generasjoner som har også studert ved HSG, som med å hjelpe til og med å delta på arrangement som foregår I og utenfor St. Gallen, som også her I dag.
Så det egentlig det vi har. Det fint. Hvordan ligger vi an på tid? Vi har god tid. Ok. Hey. Så det. Så bra. Her kommer altså det du snakket om, Peder. Financial Times ranking. Og 7 år på rad, og det jo helt fantastisk. Siden vi flasher litt med navn, det altså samarbeid med Nanyang Universitetet, og det samarbeid med amerikanske universiteter, og ja, det globalt. En liten taste på SIM-programmet som Peder gikk, altså sånn ser det ut, et sånt kull på cirka 40-50 stykker fra hele verden. Og de reiser, og de har prosjektoppgaver, har det ikke det, i ulike land i verden? Det har du. Det en ny ting som heter Simagination Challenge, som på en måte et NGO-initiativ. Og der skal studentene reise rundt som et team i veldig mange forskjellige land og løse lokale problemer på forskjellige nivå. Et eksempel en studentgjeng som startet inn til en liten by i Afrika, jeg kan ikke helt huske hvor det så jeg beklager det, men der gikk de inn og prøvde å finne ut hvordan de skulle hjelpe til å skape lys i et lokalsamfunn, slik at barna kunne faktisk sitte om kveldene og lese. For da ble, jeg vet ikke om dere har lest om denne enkle oppfinnelsen, de hadde bare egentlig en vannflaske, så var det altså ved hjelp av noen fra ETH som hjelpte med litt miksen, sånn folk med kjemi. Derfor de faktisk kunne lage sin egen lampe, så de lyste opp hele denne lille brakka, for det barna kommer hjem fra jobb også. Sen på kvelden og skal lese om kvelden, og da er det bekmørkt, så har de ikke råd til, det finnes ikke strøm heller. Så det var en av de tingene de gjør da, og så lager de et case på hvordan de fra et strukturelt ståsted, i forhold til for eksempel hvis dere har hørt om St. Gallen management-modellen, som hele universitetet bygger på, klart og strukturert gå fram for å løse et lokalt problem og bringe faktisk en super løsning som hjelper lokalsamfunnet. Så det en av de tingene de har begynt med. Veldig bra. Bra. Du nevnte alumni, og jeg jo som president i St. Gallen Alumni Klubb Norge. Og vi vil gjerne støtte studentene i St. Gallen, og vi vil gjerne at det skal komme fler. Første norske student i St. Gallen var der i 1947, og på samme måte som ETH i Zürich, så hadde vi en peak på 60-70-tallet, hvor vi var en ca. 100-120 studenter, fordelt på 4 kull. Nå er det gått nedover av mange årsaker. Først og fremst økt studietilbud i Norge. Dernest at det en periode var ganske dyrt. Det er det ikke lenger. Det tredje var språk, som heller ikke lenger er noe tema. Så nå er det på tide å få det opp igjen. Og for å få det opp, så har vi gamle gutta, vi har etablert et stipend, og hovedsponsor er Kristin Sveaas. Og stipendiet heter Kistefoss St. Gallen Masterclass Scholarship. Jeg formann i stipendkomiteen, og der er det fritt frem for å søke. Betingelsen er at du har kommet inn i St. Gallen. Men hvis du først har kommet inn, så kan du sende inn en søknad til oss, og etter gjennomgang av skriftlig søknad og personlig intervju, så vil du kunne få 100 000 kroner i stipend. Fordelt da på de tre semesterne som masterstudenter vi snakker om, på de tre semesterne masterstudiet normalt var 3-4. Så det en veldig åpen mulighet. Vi har penger, og så bare kom. Hjertelig takk for deg. Mitt navn da Lars Fredrik Forberg, president i IMD Alumni Club of Norway. IMD en skole i Lausanne i Schweiz, som hovedsakelig utdanner ledere, enten privatpersoner eller ansatte i store og små bedrifter, som reiser dit for å ta kortere eller lengre kurs. Nå i kveld så kommer jeg direkte fra et IMD Business Forum her i Oslo, som et event for alumni, de som har gått i Schweiz, hvor vi møtes noen ganger i året, og har foredragsholdere, enten professorer fra skolen som reiser hit for å holde foredrag om deres siste forskning, eller at vi inviterer næringslivsledere i norske bedrifter til å holde foredrag for alumni-organisasjonen. I kveld var temaet Artificial Intelligence, og vi hadde direktører fra IBM, Microsoft og DNV for å fortelle om hvordan de implementerer Artificial Intelligence i sine bedrifter, eller rådgir andre med det samme.
Poenget mitt med det her å si at alumni-nettverket etter at man har gått I Schweiz og IND veldig sterkt. Uansett hvor ned I etterkant, så vil man alltid finne alumni, og det skjer masse selv etter et skoleår I Schweiz. Jeg skal fortelle litt om MBA-programmet til IND. Det var det jeg selv gikk I 2010. Det begynner å bli noen år siden. Og så tar jeg da gjerne imot spørsmål. Jeg vet ikke helt hvordan de kommer inn, men det sikkert noen som leser de opp underveis. Men spør gjerne hvis det noe dere lurer på. IND MBA-programmet et helårsprogram. Du der fra januar til desember. I en fantastisk liten fin by som heter Lausanne, I den franske delen av Schweiz. Der språket fransk, men skolens språk engelsk. Og de kaller det programmet her for Personalized Leadership Development, og det nettopp den lederskapsdimensjonen som essensielt I IND sitt program. IND en ganske liten skole, men det svært mange studenter som innom der hver eneste dag gjennom hele året. MBA-programmet også en liten del av det totale tilbudet IMD har. Det flere kurs, åpne programmer som alle kan delta på, og lukka programmer som spesifikke for de selskapene som velger å dra dit for å studere. Og, IMD stammer fra to sveitsiske skoler, IMD og IMI, som står på toppen her. Det de som ble slått sammen på 60-tallet til en skole. De verdiene vi får kjempe samarbeid, åpenhet og det å være I forkant. Det en ganske sterk og dyktig stab med professorer, cirka 60 stykker. 30 nasjonaliteter representert der. Og skolen representerer et svært sterkt nettverk. Med da over 9000 direktører og toppsjefer som innom skolen hvert år. IMD har konsistente top scores I ratings I forskjellige medier, både på lederprogrammene, de åpne programmene og MBA-kurset. Og hvordan selve MBA-kurset satt sammen? En MBA da altså en Master I Business Administration. På IMD det kun 90 studenter som går, og treffes da hver dag I ett år. De kommer I år, 2017, fra 44 land, og de fleste har bodd I flere enn tre land. Så det både en internasjonal gruppe I seg selv, men også en svært omreisende gruppe. Gjennomsnittsalderen på IMD kanskje litt eldre enn de vanlige MBA-skolene. Der ligger de gjerne under 30, mens IMD over 30. Det skyldes at de fleste har lang arbeidserfaring, har reist masse. Og det også den vanlige andelen med kvinnelige deltakere. Den samme som vi finner I gjennomsnittet av de som tar GMAT for eksempel. Så selvfølgelig, det skulle gjerne vært høyere, men det cirka snittet av MBAs I verden. Her ser vi hvilken type industrier studentene kommer ifra. Størstedelen ifra produksjon, og så har du en god del finans, consulting, telekom, tjenesteindustri og non-profit. Så en ganske sammensatt gruppe. Og de også da spredt, som sagt, ifra hele verden. Hovedvekten fra den vestlige verden, men også en stor tyngde fra Asia, og en god del også fra Sør-Amerika. Litt da kort om programmet, hvordan det satt sammen. Hvis du tar en MBA, så ønsker du både en personlig utvikling, lære å kjenne deg selv, lære å jobbe sammen med andre, men du ønsker også å tilegne deg faglig kunnskap. Så da programmet delt opp I fire deler. Den første delen så kjører den basiskursene, lærer enkelt og greit om finans, markedsføring, operations, organizational behavior og så videre. Og så går man ut I verden og lærer hvordan store bedrifter og teknologiklynger gjør det I en discovery session. Og I tredje fase gjøres det konsulentprosjekter. For store og middels store virksomheter som engasjerer IMD-studentene for å jobbe som konsulenter. Og den siste kvartalet jobbes det med valgfag,
Og så det en graduation ceremony til slutt. I starten får du også engasjert deg med startups. De mest nyeste og ofte mest spennende startups i Schweiz kommer til IMD for å få lov til å bruke studentene til å jobbe med deres prosjekt i noen uker. Og så presenteres det her da for en jury til slutt for å se hvor langt studentene har hjulpet gründeren med sin idé. Og ideene kan være svært mangfoldig, ifra robotikk, kunstig intelligens, produksjon, jewelry som det står her, tjenesteproduksjon. Det kan være svært mange ideer. Selv så jobbet jeg med en startup som het Made in Local, som hadde et tilsvarende konsept som Facebook har hvis du liker en restaurant og skriver en review. Men det her var da 3 år før Facebook lanserte den funksjonen, og Made in Local skulle prøve å gjøre det samme. Veldig spennende prosjekt. Og en del av det som kjennetegner skolen er det å nettopp gå svært dypt inn i alle problemstillingene og jobbe med temaene over lengre tid og alltid sette det ut i praksis gjennom å snakke med bedrifter, jobbe med bedrifter, få bedrifter til skolen og jobbe tett sammen med de. Det handler om da å analysere bedriften, skape sammen innovasjon, både digital og ikke digital, og jobbe med bedriften og samfunnet. Så får studentene lov til å dra ut i verden og besøke teknologiklynger, enten i Singapore, Silicon Valley eller andre steder, og møte bedrifter der, jobbe i workshops med de, og lære av de aller beste i verden. Så nevnte jeg i den tredje kvartalet får man jobbe med internasjonale selskaper som da engasjerer hvert team som konsulenter. Du får da en relevant problemstilling og skal jobbe i 8 uker med den og presentere da for oppdragsgiver hva som utfallet av prosessen. I mitt tilfelle har jeg jobbet for Hewlett Packard, og vår oppgave var intet mindre å se på balansen mellom mergers and acquisition, in-house R&D, når det gjaldt å få fram nye innovasjoner inn i Hewlett Packard. Ganske spennende prosjekt. Og så lederskapsdelen en svært viktig del av kurset. Det et eget fag som heter Leadership Stream, som en blanding av coaching, gruppearbeid, bli observert i grupper, på video, se hverandre selv, hvordan du jobber sammen i en gruppe. Få hjelp fra en coach til å forstå hva som foregår i gruppa, hvordan du opererer som leder, hvordan du opererer som gruppemedarbeider. Så det flere workshops hvor du drar ut, enten i bedrifter, men også ute i naturen, for å se hvordan teamarbeidet fungerer. Du får kontinuerlig feedback på dine prestasjoner, du får feedback fra dine teammedlemmer hele tiden, og du lærer også en del metoder for lederutvikling og personlig utvikling. Enhver IMD-student har sin personlige coach som følger både gruppa og hvert individ gjennom hele kurset, sammen med at du også får tilbud faktisk om en psykolog underveis. Det er ikke nødvendigvis å hjelpe deg fordi det er et så tøft studie, men det får hjelpe din egen personlige utfordring. Og da går du virkelig helt i dybden og prøver å finne ut hvem du er og hvorfor du er den du er. Det tilbudet går også til ektefeller og kjærester som er med studenten på kurset. De får også tilbud om psykolog. Anbefales på det absolutt varmeste. Og så tenkte jeg å si litt om karrierehjelpen man får der. Det siste halve året er det naturlig nok fokus på å få seg en jobb. Og da er karriereprogrammet ganske sterkt. De fleste viktigste bedrifter kommer til IMD for å rekruttere og kjøre intervjuer. Og mye av tiden brukes på å trene hver student i å for det første finne ut hvilken jobb studenten vil ha, og deretter skrive CV, skrive brev, søknadsbrev, trene på intervjusituasjonen og følge opp intervjuene. Og hver student har også sin egen karrierecoach som følger opp hvordan framgangen går. Et fåtall har jobb fra før, eller de har en avtale med arbeidsgiver. Det hadde jeg i mitt tilfelle, så jeg gikk tilbake til min gamle arbeidsgiver, mens de fleste bruker det selvfølgelig som en mulighet til å skifte jobb, og gjerne også land.
Og da ser vi listen til høyre her. De fleste store bedrifter rekrutterer fra IMD. Og det også flere gode eksempler under der på hva og hvor de studentene har endt opp. Som sjefer da i flere av de store selskapene rundt omkring i verden. Og resultatene da av denne jobbjakten ganske gode. De fleste går tilbake til industrien eller jobber innenfor industri. 26% i consulting og 8% i financial services. Allikevel så har 97% av studentmassen da skiftet industri etter året på IMD. Eller hvilken funksjon de hadde, eller geografi hvor de jobber. Og 48% da har endret hele tre av de dimensjonene. Gjennomsnitt lønn etter IMD da €108,000, også en ganske markant økning i årslønn. Og de fleste får en sign-on-bonus når de går inn. Flere velger å ende opp i Europa, også fra de som da kommer fra andre verdensdeler. Så det er også et tegn. Så er det her også en ganske stor investering. Å ta en fulltids MBA på en utenlandsk skole. For det første sier de jo nei til ett års med arbeidsinntekt fra Norge eller andre land, men for det andre så skal du også betale en god del. Det koster jo da hele 121 000 sveitser franc, og ganger du det med 6 eller 7 kroner, så skjønner du at det her er rimelig dyrt. Uansett, de fleste med den årslønna de har klarer å betale tilbake på 2 til 5 år, avhengig av hvor du havner og hvilken årslønn du får. Men det her er en investering i din egen fremtid. Hvis du tar en MBA, og jeg vil nesten si at uansett hvilken skole du går på, og bruker et helt år på å ta en master i business, det får du glede av resten av arbeidslivet ditt. Og du kjenner det i hver eneste e-mail du skriver, hver eneste analyse du gjør, hvert verktøy du bruker, hver prestasjon du lager, hver prestasjon du står og holder, så kjenner du at det her har jeg lært, det her kan jeg, og fremdeles, du har masse du kan forbedre deg på, men du er også god på det, for du har fått innsikt i deg selv, du forstår hvor er du god og ikke, og klarer å tilegne deg ny kunnskap veldig raskt. Så jeg vil absolutt anbefale på det varmeste å ta seg roa til det å bruke en så stor pengesum, og også en så stor tid av livet sitt på en så bra utdanning. Hvis en da ønsker å søke på IMD spesielt, så er det noen gjennomsnittskrav, noen minimumskrav. Det er 5 søknadsdata som man må få med seg, så det er rullerende opptak hele tiden. Så må man minst ta en bachelorgrad, gjerne en master. GMAT-en må være ganske høy. 680 i gjennomsnittet, det er ikke avgjørende at den er superbra, men den må være passordet. Så børn for IMD har minst 3 års arbeidserfaring. Og gjerne mer også, da får den enda større glede av det. For den skolen her er litt mer annerledes, og man blir enda bedre kjent med hele kullet på 90 stykker. Og de fleste snakker ganske mange språk og har reist masse, så man får stor glede av det, men også lar seg få litt erfaring først før man søker. Så må man kunne snakke minst ett språk til og få 2 anbefalingsbrev, det er relativt greit å få. Ja, og søkeprosessen på IMD er kanskje litt mer omstendig enn på andre skoler. Du må starte med en online søknad, og skrive essays og så videre, og få anbefalinger. Og så må du reise til skolen og delta i søknadsprosessen der. Da er det en full dag med intervjuer, workshops og testing, som egentlig er veldig gøy. Det er kjempeskremmende før du drar dit, men når det er i gang, så skjønner du at dette er faktisk veldig morsomt å være med på. Og så blir du vurdert videre, og til slutt da, så kommer du inn. Eller ikke. Det kan også skje. Så her er litt av informasjon om selve skolen. I mitt tilfelle så begynte jeg å studere til sivilingeniør på NTNU. Det var kjempegøy. Jeg tok et år i Italia på Politecnico di Milano. Det var jo kjempegøy å se hvordan italienere jobbet med design, altså var mitt studie, teknisk design. Og så startet jeg å jobbe med belysning. Etter først jobbet jeg litt som designkonsulent, men så begynte jeg å jobbe med belysning og produsere sånne armaturer som det her, faktisk. Det her er... Ja, det er faktisk... Ja, det er et Glamox-produkt, så det er vår lampe. Så den der har vi laget. Og så tenkte jeg, greit,
Det är supert att finna ut hur den designar den lampan där och finna ut hur mycket den lyser och hur mycket strömmen drar och sådana ting. Men så jag ville väldigt gärna ha något mer och bestämde mig då för att studera business. Gjorde en avtal med arbetsgivare och sa att nu drar jag bort I ett år, dock måste betala mig. Det var grett. De skulle inte betala allt sammen. Det var rimligt häftigt, men de gav en god del mot att jag då bandt mig att jobba där I ett år efterpå. En väldigt bra deal. Och då när jag kände tillbaka så får jag då jobba med helt andra ting. Först jobbar jag med marketing, nu jobbar jag med salg. Är också ansvarig för våra projekt på kunstig intelligens som är väldigt spännande för där akkurat nu är det ett litet vakuum I de flesta bedrifter som försöker finna ut av okej okay, vad är det egentligen det här handlar om? Hur ska vi jobba med kunstig intelligens och implementera det I den lampan där? Så visst den tar initiativ och har evnen till det så är det nästan obegränsat vad han vill jobba med I vart fall inne för norsk industri då som jag jobbar med då. Och så är I tillägg chef för exportsalget det som är utanför Nordeuropa så jag får rest massa visst jag vill. Tyskland är vårt näst största marked så då måste jag lära mig tysk för att klara och förstå det. Och alla de nya verktygen, nya förretningsområden, nya projekten Jag har en mycket större evne att jobba med nå än det jag hade för MBA:n. Jag var en dyktig produktutvecklare och kunde laga sådana kassa. Men nu är jag mycket bättre att jobba med helheten och de strategiska både värdier och projekten som då Glavmox ska genomföra. Och det vill jag ha stor glädje av oss I framtiden, det är helt obvist om. Och den personliga sidan så blir du rätt och slett ett bättre människa. Av att få massa insikt I dig själv och gå och snacka med en psykolog en gång I veckan där du kan läsa på alla dina problem och få kört dig på vad du är god och dålig på och få käft ifrån dina grupper, dina teammates klockan 12 eller 1 eller 2 på natten för att du är lite för trött eller att du har sagt något fel eller något sånt. Det är också en väldigt viktig läringsprocess. EMD-studiet är knallhart. Du måste jobba 18 timmar varje dag. Föreläsningen startar 8 och slutar 6. Och därifrån är det grupparbete från 6 till 12. Och så är det egen studie för att göra det klart till nästa dag från 12 till 2. Och om du inte är med på det, det är såklart ditt val. Jag var ju en sån stressad fyr så jag försökte få med så mycket som möjligt. Men det går an att ta det lite mer med ro också och få lite mer glädje ut av det. Och så må jag ju säga att det att bo I Lausanne för en norrman är fantastisk. Du får ju faktiskt det sista halvåret I vart fall kan du ta halva söndagen fri och gå på fjälltur och dra på ski och sådana ting. Och det är en fantastisk omgivelse då vid Lake Geneva. Så det är också anbefalles på det allra varmaste. Release is required. Release. Hej, jag heter Martin och studerar medicin I Martin Slovakia som är nästan 400 andra norska studenter. Hej, jag heter Boran Erasmulstad och jag studerar I Moskva. Jag har valt att studera I Sydkorea för jag studerar internationella relationer och ville ha Asia-erfaring. Jag valt att studera I Brasil för Norge är en stor investor I Brasil och att Brasil har en växande marinnäring och det är det väldigt gøy att vara med på. Martin är en ganska liten by, men med så många studenter samlade på ett sted så blir det ett sykt bra studentmiljö. Det startade med att jag tog russisk på VG2. Därefter så drog jag på norsk-russisk skola I Murmansk. Jag kunde ju inte flytande russisk efter det, självklart. Så jag vill gärna lära mer. Det mest överraskande jag har lärt mig att bo I Brasil, det må vara hur gott ting fungerar här på trots av dålig planläggning och struktur. Och så må det være hvor hyggelige folk og hjelpsomme folk her. Det som har overrasket meg mest med å bo I utlandet på et personlig plan, vel at jeg faktisk har fått det til. Starten så tenkte jeg tysk, I Tyskland, på tysk, med tyskere. Det, jeg prøver, men det, går det ikke så går det ikke. Men så fortsatte jeg, og nå jeg snart ferdig. Det jeg ble mest overrasket over nå som jeg ser tilbake til noen år utdannet, nok hvor knyttet jeg ble til folk jeg møtte og til stedet seg selv. Jeg hadde nok ikke forventet at jeg skulle bli så glad I det, og at jeg skulle se på det som et slags andre hjem. Og det noe jeg aldri, absolutt aldri kommer til å glemme. Mitt tips til de som vil studere I utlandet å bare kaste seg ut I det, fordi selv om det virker skummelt, så kan man lære så mye og ha en fantastisk erfaring, så man må bare gjøre det. Mitt beste tips til deg som vil studere I utlandet ikke være redd for å dra, og ikke være redd for å dra til steder det ikke så mange andre nordmenn.
Husk at ansa har du i ryggen, uansett hvor i verden du